Hovedmenyen finner du nederst på skjermen. Start med å gå til Klava og trykk på serienummer i lista for å legge til navn og dyre-ID. Når du er ferdig med å gi navn til alle klavene, går du videre til Beite. Trykk på plusstegnet øverst til høyre på skjermen. Trykk på skjermen for å lage gjerdestolper. Når du har lagd hele beitet, trykker du Lagre øverst til høyre og gir beitet et navn. For å flytte klavene inn i det nye beitet, velger du Flytt og velger Velge fra klavelista. Velg de klavene du vil flytte og trykk på Neste. Velg beitet du vil at klavene skal flyttes til og trykk på Angi beite. Gå til Mer for å finne flere funksjoner. Du finner for eksempel nyttig informasjon fra brukerveiledninger under Hjelp og info. Husk at du kan logge inn i appen først etter at du har kjøpt klaver. Lett å være bonde!